Sett barnesetet på bilens sete. Åpne beltehusene. Press inn knappen for høydejustering på baksiden av hodestøtten, og dytt hodestøtten rett ned. Trekk hoftebeltet rundt stolens base. Pass på at hoftebeltet går gjennom belteføringskroken, og klikk beltet i låsen. Trekk skulderbeltet gjennom beltehusene. Kontroller at beltet ikke er vridd. Stram, hold, lukk. Først beltehuset som vender inn i bilen, og deretter beltehuset nærmest døråpningen. Juster belteføringskroken utover med skrallen. Fortsett å stramme til setet er presset godt inn i bilens seterygg. Setet er nå klart for bruk.